Jeg er ikke så veldig glad i å gå til legen. Jo lenger tid det gikk, og jeg gikk med disse symptomene, jo mer forsto jeg at jeg nok burde, men jeg utsatte det nok litt. To uker etter at jeg kom tilbake fra Mexico, begynte liksom å grine av sånne små ting som jeg aldri hadde begynt å grine av hvis ikke. Da jeg begynte å søke litt sånn på nettet. Og da dukket det jo opp, det ordet er kreft. Jeg husker at det var en tirsdag jeg hadde legetime, men det var fantastisk legekontor, og beskjeden var ingenting å ringe hjem gråtende om i alle fall, fordi de fant en svulst ved livmor, men det var ikke noe farlig, sa de. Og det var de liksom så trygge på at jeg ble helt trygg på det selv også. Så sånn ble det 5. mars, opererte jeg på et sykehus på Manhattan, og jeg synes det gikk kjempefint. Og jeg følte meg liksom når jeg våkna fra narkosen. Nå går det rette veien, nå skal det gå oppover igjen, og yes, nå er jeg frisk. Så 4 dager etter så hadde jeg min første sånn gode treningsøkt og var ute av huset, og jeg følte meg liksom mye bedre, sånn overraskende fort. Og symptomene begynte å avta. Jeg var aldri i tvil om at det skulle gå fremover. Jeg gikk liksom ikke og tenkte på at det kunne snu på noe vis. På operasjonsdagen så husker jeg sånn at legen kom inn etterpå og sa at ja, det gikk fint og det var fort gjort. Og hun sa et eller annet sånn at den var litt annerledes eller litt større den svulsten enn det hun hadde trodd og litt mer komplisert. Men det hadde gått bra, sa hun. Du skal inn til en sånn post-op-sjekk. Som er helt vanlig prosedyr om cirka 2 uker, bare for å se at ting ser fint ut, at man har fått ut hele svulsten og ja, friskmelder deg, liksom. Og så plutselig, allerede 5 dager etter operasjonen, ringte de fra legekontoret. Spurte de om jeg ikke kunne komme inn allerede i morgen. Tenkte jeg, det var jo fort, men det er jo helt fint for meg. Jeg tror det var den første vårdagen i New York i år. Og jeg skulle inn og friskmelde, så det var jo en kjempefin dag, liksom. Jeg tok meg inn på kontoret og startet med at jeg gjorde en gynekologisk undersøkelse for å se ting så ut som det skulle etter operasjonen, og konkluderte med at jo, ja, det gjør det. Jeg bare, yes, tenkte jeg. Godt. Da kan jeg gå hjem. Men så sier jeg at men vi er nødt til å snakke om resultatet. Bare kle på deg og komme på kontoret mitt. Husker liksom hvordan ansiktet hennes hadde forandret seg. Hun hadde ikke liksom det der lille smilet rundt munnen lenger. Det første hun sa etter jeg hadde satt meg ned, det var at jeg beklager, men vi har funnet kreftceller i svulsten din. Du har kreft. Og så bare sluttet alt å fungere. Det var alt sånn den dagen husker jeg veldig klart. Frem til legen sier du har kreft. Da vet jeg at det er et par timer etter deres
han har forsvunnet fra livet mitt. Jeg har forstått i ettertid at med en gang jeg kom ut, så gikk jeg veldig langt. Og da jeg ringte opp mor med en gang jeg var ute igjen. Nei, det er ikke så mye mer enn det jeg husker egentlig, annet enn at jeg snakket med mor hele tiden. Og jeg bare hulka, og til slutt så klarte jeg å viske det. Og mor sier bare, hva er det du sier for noe? Jeg finner ikke logikken i det. Det er bare helt fjernt. Jeg vet så vidt hva kreft er. Vi har omtrent ingenting av det i hele familien. Jeg er 25 år frisk. Altid vært frisk. Jeg skal stå på som aldri før. Dette skal jeg klare. Jeg skal stå på som aldri før.